Jeg vil bare meddele at jeg faktisk har hår, selv om bakgrunnen er litt mørk. Skal jeg begynne å ta de? Hei, jeg heter Kristine, og jeg kommer fra Stjørdal. Er det meg nå? Ja. Skal jeg si at jeg heter Kine? Ja, det er kjedelig. Finn på noe morsomt. Jeg har tenkt å finne på noe man med det. Jeg heter Kine. Jeg kommer fra Ålesund. Jeg liker å filme videoer. Herregud, du er dritbra. Ja, jeg er dritbra. Som helt sær. Okay. Unnskyld. Jeg snakker jo ikke sånn. Unnskyld, jeg prater ikke sånn. Det var skikkelig trist. Sånn. Ja, jeg, ja, men vet du, Ålesundsk er sykt trist. Det er trist, ja, det er det. Nå får du litt gang på det. Wake up. Wake up. Unnskyld, jeg var rett i nasen din. Nei, hagger du? Jeg skader bare dere. Jeg burde være sånn barnesikre. Sånn. Ja, så skal du. Du kan ikke skatte. Jeg heter Ine. Jeg heter Ine. Jeg er somal og vilt gilt. Ja. Åh, det var så good! Dette blir gøy. Skal jeg prøve dine, da? Jeg heter Maria, og jeg kommer fra Farsken. Hvor er det fra? Bergen. Hei, jeg heter Maria, og jeg kommer fra Bergen. Det er ingen som greier en veldig bra bergensk dialekt hvis de ikke er fra Bergen. Altså, jeg skal klare det. I'm gonna make this utenom meg. Du er ikke... Hei, jeg heter Anna, og jeg kommer fra egentlig Finland. Nei, ikke Finland. Island! På Island, eller følgerne på Island? Faren, tror jeg. Pappa min er på Island. Ja. Din? Vær så god. Si noe. Ja. Si noe mer da. Jeg vet ikke, hva skal jeg si da? Hei, jeg heter Anna. Hei, jeg heter Anna, og vi er på Nordic nå. Det var rart å høre deg ut sånn lyd. Hei, jeg er nordlending. Kan du si noe mer? Hei, jeg heter Johanne, og jeg er 14 år gammel. Hei, jeg heter Emma, og jeg er... Jeg er 20 år gammel. Hei, jeg heter Lene, og jeg er 20... Nei, hvor gammel? Du er ikke 20, du. Jeg er 17 år gammel. Hei, jeg heter Johanne, og jeg er 14 år gammel, og kommer fra Bodø. Det høres veldig sånn, eller vi snakker sånn selv, men høres så veldig sånn der, ja, det høres ordentlig ut. Og så sitter du liksom sånn, jeg føler meg sånn, flippen. Ja. Åh, vet du hva? Tina og jeg, vi klikket sånn. Ja, to sekunder etter vi har. Det er helt sykt. Det jeg liker med Tina, at hun er så søt. Hun er sånn, men det er lett å snakke med Tina da. Det er ikke vanskelig å snakke med Tina i det hele tatt. Hun er så lett å snakke med. Det er sånn, wow, she's gorge. Legger med Bia at hun smigrer meg veldig, da. Ja, det er også. De er veldig, veldig søtt. Hun er ærlig. Hun er liksom rett på. Hvis hun liker noen sted, så er hun ikke redd for å si det. Og om. Så du er veldig enkel å være med, som jeg merker. Ja, du. Eller, ja. Og så er hun veldig pen, da. Ja, ikke øse som en egg. Ok. Nei. Jeg har ikke kjæreste, nei. Jeg har kjæreste. Yay! Du er blondi. Jeg har sånne to loners nå. Akkurat nå så har jeg blitt veldig glad i den der ansiktet sånn opp ned, som smiler. Ja. For den er så random. Ja, den er sånn her ny. Den jeg bruker mest er den der party! Ja. Tut! Jeg liker den faktisk jeg har sånn. Ja. Min favoritt er kanskje... Nei. Nei, det var kjønn. Nei, min favoritt er den. Min er den av tunga. Den bare var litt tunga. Ja, den er det. Jeg liker den der... Sånn...
kan ikke demonstrere, for det er dummeste på hodet. Den der smilet som er opp ned. Ja, ja. Den er sånn like gyldige. Det nærmeste jeg har kommet hjertesorg er når Justin Bieber ble sammen med Selena Gomez. Så bare fangirl. Kjærlighetssorg, liksom. Ja, nei, det var faktisk når han ble kysset Jasmine Villages, for det var første gangen han kommet med slike bilder. Jeg kan ikke svare på en annen fangirl-måte. Hva skal hun gjøre? Altså, jeg har jo vært der, sånn. Ja. And been there. Og det beste måten man kan gjøre det på er egentlig å være med vennene sine. Det er sånn det beste måten, for da glemmer du både situasjonen, du glemmer han, og du setter mer pris på hvem som faktisk er der for deg enn hva den personen ikke er. Så ikke steng deg inne alene. Eller sånn sorg generelt, liksom. Ja. Ikke steng deg inne, liksom. Nei, men jo. Vi håper dere fikk noe ut av svarene våre. Kanskje vi skal starte en fast serie. Ja, håper dere likte videoen. Okay, ha det!